Fremtidsakademiet i samarbeid med Satirealarm Filmproduksjon presenterer en politisk komedie i tre akter. Borgerlig regjering. Endelig borgerlig regjering. Endelig har det blivet borgerlig regjering slik vi har villet i alle år. Vi kan endelig nyte våre borgerlige liv i det blå toppsjiktet. Trefoldige hurra! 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 Akt 1. Aktiviteter i den borgerlige regjering. Vi kan dyrke vår interesse for antikviteter. Hvilken antikvitet? To snes av denne sporetreks. I en dertil egnet påse, takk. Man kan brodere et gilt klede mens man beskuder en fornem dug. Hvilket broderi? Takk. Man kan bruke sin evige rigmannsfritid i studenterlund. Hvilken lund for studenter? Den som bare hadde studiebevis. Man kan ta i bruk av et fornemt lokale for å møte menn imellom. Hyggelig at møtes på loge. Vi kan nyde vår arvelig berettigede eiendom. Hvilken forsvunnet eiendomsskatt? Man må da ha albuens rom. Skulle en voldret sig? Den andre akt. Købefesten. Hvilken fornem gade for vår hest at gå? Hvilken brostensgade? Og nu, nydingen! Ja, unnskyld, Herman Skråstrekk Frøken kunne si meg veien til Wallemanns salongrifler. Andersen sier sin kraftforretning. Cornelius Løyd. Grensen skotøymagasin. Ja, dette er oppe. Heppmogens, vi skal til grensen skotøymagasin. Hvilke produkter, hvilken kjøbefest det skal bli, vum? Ja, det blir masse sko, men bare til oss. Samskitt skin, eller hva? Samskitt, sier de. Jeg vet ikke med deg, men jeg har i alle fall sett nok. Køben, vi tar det hele. Pakk også ned møblementet. Slik gild mahogni har ikke sett noen gang. Mahogni, mitt yndlingstræ. Siste akt. De mindre privilegierede gjør opprør. Hvilken købefest! Endelig! Sender de meg noen skillingsboller, min gode kumpa? Ikke noe blitt problem. Få så en kikker den skinn i den gode dagspressen og se hva som har skjedd i Norge. Om de blir. Nei, de mindre privilegierede har vi klaget oss inn til medienevnen fordi vi har køpt opp hele greia som skotøymagasin. Jeg trodde da vitteligen vi hadde borgerlig regjering. Det skal ikke være en privat sak hva man bruker sine penger på. Dette skal vel egentlig den borgerlige regjeringen beskytte oss mot? Jeg ringer den borgerlige regjering sporenstreks for å klare på samme problemet sammen. Hallo? Hallo, det er den borgerlige regjering. Slutt på den borgerlige regjering. Sketsjen «Den borgerlige regjering» er sponset av Flåshatting Bageri med sine lækre skillingsbolder.